Vær så god, Kåre Willoch. Jeg vil da særlig fremheve to hovedoppgaver. Det ene er sikkerhet, gjensidig nedrustning og tryggere fred. Det andre er tryggere arbeidsplasser, forsvar for velferdsstaten. For å klare denne hovedoppgaven som jeg nevnte sist, må vi gjenreise vekstevnen i norsk økonomi. Under Arbeiderpartiets styre har industriproduksjonen gått ned. Høyre vil legge om politikken for å åpne for større produksjon. Det er nødvendig for å skaffe midler til alle de sosiale og andre oppgavene som vi gjerne vil løse bedre. For å få til det må vi ta bort unødvendig byråkrati, unødige restriksjoner og offentlig inngrep. Og vi vil særlig senke inntektsskattene for å åpne for større innsats, mer initiativ, mer frivillig oppsparing. Det vil nemlig føre til sterkere vekst i nasjonalinntekten, og etter hvert gi minst like store skatteinntekter med lavere skatteprosenter. Hvis man nå ikke gjør noe mer effektivt for å gjenreise vekstevnen i norsk økonomi, vil det om noen år bli flere offentlige oppgaver som vi ikke klarer å løse godt nok. Jeg vil gjerne få spørre Arbeiderpartiets representanter direkte. Vil dere nekte at lavere skatteprosenter kan føre til større innsats, mer initiativ, raskere vekst? Takk for innlegget fra Kåre Willoch. Vi tar replikkordskiftet. Nummer 1, Hanna Kvanmo, SV. Ja, Willoch sier at Høyre vil forsvare velferdsstaten. Men til tross for at han gjennom hele valgkampen har blitt spurt om hvor han vil skjære ned for å komme med sine lavere skatter, så han ikke fortalte. Men det som interesserer meg mer å vite, det er om det ikke er så at Høyre i sin propaganda om lavere skatter faktisk sier lavere skatter, ikke lønnsøkning. Som da vil bety at det slett ikke blir noe mer penger igjen hos folk. Men at de tvert imot må betale mer for alle ytelser enn før for å kunne få del i en del av velferden. Willoch? Ja, jeg hadde tenkt å samle opp, men jeg kan jo gjerne ta det etter hvert. Ja, hvis du vil. Siden jeg er i sving her. Det er helt riktig at lavere inntektsskatter vil gjøre det mulig å opprettholde en bestemt reallønn med mindre lønnstillegg enn man ellers vil måtte ha. Og det betyr større konkurranseevne og vil efter hvert danne grunnlag for sterkere økonomisk vekst og mindre inflasjon. Det ser vi som et viktig pluss ved den skattepolitikken vi anbefaler. Carl I. Hagen til replikk, deretter denne Førde til replikk. Ja, Høyre har jo begrunnet sine skattelettelsesforslag når man har fått spurt om dekningen med å snakke om 17 milliarder kroner som skal være en andel av veksten i samfunnet. Men denne veksten, den er jo allerede innebygget i langtidsbudsjett og langtidsprogrammet. Er det faktisk slik at Høyre ikke på et eneste område kan vise hvor man kan redusere de offentlige utgifter? Jeg er jo klar over at Høyre går inn bare for å redusere veksten i de offentlige utgifter og ikke selve de offentlige utgifter. Men noen punkter burde i hvert fall også et så stort parti som Høyre kunne vise hvor de ønsker å skjære ned hen. Ja, det har vi jo gjort meget omhyggelig, når man nevner for eksempel lengre ferie. Hvis vi venter med det, så vil staten spare milliardbeløp, og den vil få større skatteinntekter. La meg nevne at vi hvert eneste år har vist hvorledes man kan spare inn milliardbeløp på statsbudsjettene. Det viser at det er mulig å komme i sving med prosessen. Et hovedpoeng er at den økonomiske veksten da vil bli sterkere enn det man har regnet med i nasjonalbudsjettet. Budsjettet i langtidsprogrammet, og derved skape grunnlag for like stor dekning av offentlige utgifter, fordi man altså får mer inntekter å beregne skatten av. Da er det en av Førde til replikk. Arbeiderpartiet kan selvsagt ikke avvise at skattelette i visse tilfeller kan ha positive virkninger. Vi har selv fulgt en slik politikk, til dømes når det gjelder bedriftsbeskatninger. Men når det gjelder teorien til Willoch, som har kommet så sterkt fram i valgkampen om den dynamiske skattepolitikken, så synes jeg at vi er ute på betydelig mer usikker grunn. Jeg minner om at tidligere finansminister Ole Myhrvold i dag har karakterisert teorien som ønsketenkning. Jeg vil gjerne komme tilbake til den i et innlegg, fordi jeg er svært forundret over at Høyre har lansert denne teorien, så kompromittert som den held på å bli ute. Men jeg vil gjerne sende dette spørsmålet videre faktisk i denne debatten. Er mellompartiet enige i denne ideen om dynamisk skattepolitikk?
Ja, selv om dette spørsmålet gikk til mellompartiene, så det Willoch som har hovedinnlegget, så Willoch vil svare. Ja, Einar Førde motsier her seg selv. Hvis han innrømmer at lavere skatter kan virke gunstig på en økonomisk utvikling, så innrømmer han jo at de vil skape mer inntekt å beregne skatt av, og derfor vil virke på den måten vi sier. Han kan være uenig om det vil virke like sterk, men at det vil virke positivt har han derved erkjent. Å si at dette er kompromittert ute er uriktig. Jeg bare peker på at tyske sosialdemokrater, sosialdemokrater mener at norske skatter vil være uriktig alt for høye og skade veksten. Og jeg minner om at president Kennedy gjennomførte en prosess av den typen vi anbefalte med meget godt resultat. Førde. Kennedy lar seg ikke sammenlikne med dette. Kennedy gjennomførte disse tiltakene under lav prisstigning, og han kunne drive tradisjonell etterspørselsstimulering. Vi har brukt det i bedriftsbeskatningen, men det Høyre gjør, er jo å foreslå veldig store kutt i personbeskatningen. Willoch vet at i økonomisk teori er det ytterst omstritt hva verknadene av dette blir. Willoch? Ja, først påstår Arbeiderpartiet at vi ikke har eksempler. Når vi så nevner eksempler, så påstår de at det ikke kan sammenlignes. Selvfølgelig er situasjonen aldri helt lik, men dette viser at det er ikke riktig at skattelettelser ikke fører til positive virkninger for den økonomiske vekst. At det er omstritt i økonomisk teori, ja, selvfølgelig er det det. Det finnes sosialistiske økonomer og liberale økonomer. Vi tror altså mest på dem som har et optimistisk syn på vekstmulighetene her. Da er det Martin Gunnar Knudsen, også til replikk. Vær så god. Det er nevnt her skatter, og jeg vil gjerne da ta med den skatten som vi for vår part er mest mot, nemlig momsen. Der har vi jo det forholdet at dette med moms, det er noe som Norge står helt for seg selv i verden på. I Frankrike for eksempel så har de bare 6% matmoms, og der også i Vest-Tyskland, slik at når det gjelder matvarer og slike ting, så er det liten moms på det. Kan Høyre være med på at vi ved å redusere eller fjerne, som vi foreslår, moms på mat, kan senke skatten, den mest urettferdige og indirekte skatten for vanlige mennesker, med ganske solide beløp? Willoch? Ja, momsen på mat oppveies delvis ved subsidier på mat. Vi kan ikke love lavere moms fordi vi mener det er viktigere å få lavere inntektsskatt. Så er det Gerd Sørå, det Liberale Folkepartiet, til replikk. Ja, jeg skal gjerne svare når det gjelder mellompartiene, altså det Liberale Folkepartiet, når det gjelder skattene. Vi trenger en skattereform. Vi trenger det både i bedriftsbeskatningen, og vi mener at vi trenger det når det gjelder å ta toppen av progresjonsskatten. Myhrvold er jo vår partifelle, og vi stoler på hans ord om at det fører kanskje ikke til den store innsatsøkningen med en gang, men det at folk skal si at de får noe igjen, det vil vi arbeide for. Gleder meg. Ja. Da er det Sigurd Allern som er siste inntegnede til replikk før vi går til hovedtalelisten. Allern. Den viktigste saken i Høyre skattepolitikk er jo redusert bedriftsbeskatning i en situasjon hvor det er rekordinntekter i næringslivet. Ellers er jeg interessert i å høre Willochs bedømmelse av de sosiale konsekvensene av lavere økonomisk vekst. Når vi allerede i dag vet at det ble nekta og gitt 800 millioner for å opprettholde samme helsetjenestetilbud som før i år, det har ført til store planer om rasering av sykehusavdelinger og nedleggelser i helsesektoren. Jeg synes ikke det skal være mulig for Høyre å prate seg bort fra den typen sosiale virkninger av en nedskjæring i de offentlige sektoren. Jeg er helt uenig. Om man for eksempel ikke gjennomfører lengre ferie, så gjør det bare lettere å løse problemene i helsevesenet, og ikke vanskeligere. Og vi har påvist at man kan skaffe dekning for skattelettelser uten å røre de sosiale utgiftene. Næringslivet vil få bedre arbeidsmuligheter og tryggere sysselsetting hvis man følger vår skattepolitikk, for det de vil gjøre det mulig å begrense kostnadsstigningen. Hovedsaken er gjensidig nedrustning. Hvis Sovjet får klar overmakt, kan det friste til fremstøt som setter freden i fare. Vesten må satse sterkt for å få Sovjet med på like sterk nedrustning på begge sider. En atomfri zone i Norden kan bare gi oss større sikkerhet som ledd i en avtale som reduserer de sovjetiske atomstyrkene. Og det kan bare et samlet NATO oppnå. Derfor må vi unngå solospill som kan svekke NATOs samlede forhandlingskraft. Vi må sammen sørge for å oppnå den gjensidige nedrustning som er nødvendig for å trygge freden.
Jeg vil bare kort si at jeg helt enig i at det svært viktig å bedre levekårene for barnefamiliene. Våre skatte- og budsjettforslag har alltid tatt sikte på det. De litt forskjellige fra Kristelig Folkepartiets forslag, men vi enige om målet. Ja, SV har jo alltid gått imot den alliansepolitikken og forsvarspolitikken som har trygget freden. Hvis man nu tar bort atomvåpnene i Vesteuropa uten at Sovjetunionen gjør det samme, vil Sovjet få en farlig overmakt som kan friste til fremstøt, som kan sette freden i fare. Derfor må kravet være samtidig og lik nedrustning på begge sider. Først vil jeg understreke at det ikke er riktig at Høyre vil redusere utviklingshjelpen. Men vi har ikke funnet det mulig å love en så sterk økning som de andre partiene. For øvrig er det nå svært viktig å få en bedre bruk av midlene. Så noen ord om tiltak for økt produksjon. Høyre er enig i at det enkelte menneske og den enkelte bedrift står overfor en samlet sum av offentlige reguleringer og tiltak som til sammen er for mye, slik det er sagt. Og derfor vil vi se kritisk på flommen av lover og reguleringer, og vi vil oppheve unødige inngrep. I denne valgkampen har statsministeren tatt avstand fra det hun kaller slagord om minsket byråkrati og større personlig frihet. Hun har kalt det vakre ord som ofte dekker over skjær, egoisme eller uforstand. Og hun har sagt at derfor innebærer borgerlig styre en fare for vår velferd. Vi mener derimot at mindre byråkrati og mindre unødvendige restriksjoner vil frigjøre krefter til større innsats og derved styrke grunnlaget for velferdsstaten. Det er synd at statsministeren har rykket så voldsomt ut mot dette. Jeg vil gjerne få spørre direkte. Vil Arbeiderpartiet fastholde at mindre byråkrati og større personlig frihet vil skade velferdsstaten? Ja, vi har to inntegnet som replikk. Først statsminister Brundtland og deretter Rossbakk. Ja, nå la jeg merke til at Kåre Willoch igjen bruker en metode som jeg vil kalle god dag, mann, økseskaft. Nå sier han at han ikke skal redusere uhjelpen etter at han har fortalt at han vil ta penger fra regjeringens opplegg i langtidsbudsjettet for å få plass til skattelettelser. Og hvis det er slik man definerer reduserte innsats på felter hvor vi har lagt opp til en større innsats enn Høyre går inn for, da er det klart at velgerne har store vanskeligheter med å forstå hva det er vi snakker om. Til det spørsmålet om flommen av unødige reguleringer, så vil jeg gjerne si. Arbeiderpartiet har aldri vært for unødige reguleringer, men vi er ikke alltid enige med Høyre om hva som er nødvendige reguleringer. Og jeg vil da gjerne spørre Willoch om han tror at han får Senterpartiets støtte til å undergrave bo- og driveplikten i norsk jordbruk. Det er akkurat et eksempel på hva jeg her mener. Vil Willoch svare nå eller samle opp som de andre? Ja, når det gjelder utviklingshjelpen så er jo den i dag under 1% av bruttonasjonalproduktet. Vi vil øke den til 1%. Arbeiderpartiet vil øke den til 1,3%. Det vil koste over 2 milliarder kroner mer i kommende periode. Når det så gjelder lover og restriksjoner, så har vi nevnt en rekke eksempler. Vi har ikke fått noen tilslutning fra statsministeren til arbeidet for å rydde opp, mens derimot Oddvar Nordli og Per Kleppe har støttet de synspunkter som vi også har lagt frem. Jeg håper statsministeren vil stille seg litt mer velvillig enn bare å kalle dette for egoisme eller uforstand. Jeg kan gjerne nevne eksempler. Markedsføringsloven, forurensningsloven, produktkontrollloven, samferdselsloven er alle alt for innviklede. Nye planleggingsloven blir et planleggingsmareritt. Den nye helseloven vil hindre bruk av lege utenfor egen kommune. Også når det gjelder konsesjonsloven er Senterpartiet og vi enige om enkelte forenklinger. Borettsloven setter departementet til å avgjøre saker som borettshaverne burde få avgjøre selv. Dette er jo eksempel på at vi bør rydde opp, og jeg håper statsministeren vil stille seg mindre avvisende. Statsminister Gro Harlem Brundtland. Ja, jeg har merket meg at Kåre Willoch kommer med stadig flere dristige utsagn utover som det nærmer seg valget. Han kommer til å ha en forferdelig bør å slepe med når han skal gjennomføre endringer som har noen betydning i mye av det lovverket han nå nevnte. Det er ikke slik at man kan lede og styre et samfunn gjennom besvergelser og ønsketenkning. Kan ikke statsministeren da svare på mine konkrete krav i stedet for å snakke om mine byrder?
spurte du Brundtland? Jeg spurte Willoch om han trodde han fikk Senterpartiets støtte til å undergrave bo- og driveplikten. Det er det han gjør når han stadig, sammen med andre høyretalsmenn, understreker at arveretten må være minst like viktig som bo- og driveplikten. Det er ikke vår oppfatning av hva det er som tjener norsk jordbruk. Og Borten har klart sagt ifra om at han vil advare mot en ny æra med leilendinger i vårt jordbruk. Det er Arbeiderpartiet enig med Borten i. Willoch? Ja, når det, vi vil ikke undergrave bo- og driveplikten. Vi vil bare si klart fra at arveretten må gå foran alle andre rettigheter her. Og statsministeren konsentrerer seg da behendig om ett punkt blant en lang rekke punkter. Hun har funnet det ene hvor vi ikke er enige, og så later hun som om det viser at vi ikke vil oppnå noe. Dette er uriktig. Da går vi til de andre som også gjerne vil ha replikk. Hans Amund Rossbakk, Venstre. Det har forbauset meg at Høyre, som er særdeles opptatt av eiendomsretten, ikke ser at det overforbruk vi har av oljeinntekter fører til et sosialistisk samfunn. Desto mer som brukes av oljepengene, jo mer avhengig blir vårt øvrige næringsliv av subsidier fra staten. Til slutt er det i realiteten staten som suverent bestemmer over vårt private næringsliv og hvilke bedrifter som skal overleve eller ikke. At SV og Arbeiderpartiet er opptatt av dette, det forstår jeg. Men jeg har lyst til å spørre Willoch. Er ikke dette tankekors for Willoch når han er med på å bruke så stor del av oljepengene som han i realiteten gjør? Willoch? Kontroll over bruken av oljeinntektene sammen med de andre borgerlige partiene, så blir det alldeles ingen sosialisering av det. Det blir det motsatte. Takk. Og da er det Einar Førde. Willoch har selvsagt ikke rett i at regjeringen og Arbeiderpartiet ikke er interessert i en kamp mot byråkrati og unødige reguleringer. Vi har faktisk i regjeringens langtidsprogram lagt fram et mer omfattende program for kampen mot både regulering og byråkrati enn det Willoch noen gang har gjort. Og jeg synes nok at Willoch får gi statsministeren den innrømmelse at hun er ansvarlig for regjeringens langtidsprogram. Men ellers vil jeg gjerne si til Willoch at han ikke må banalisere den debatten. Byråkrati er jo selvsagt ikke bare et fenomen en finner i statlige organ. Det er byråkrati både i Bærum og i Borregaard, for å nevne system som står Willoch noe nærere. Og jeg tror heller ikke, som statsministeren, at en kommer problemer noe nærere ved å bruke byråkrati og reguleringer som skjellsord. Faktisk er byråkrati i mange sammenhenger et merke på sivilisasjon, og reguleringer i svært mange sammenhenger svært nødvendige. Vær så god, Willoch. Statlige dirigeringer og restriksjoner skaper jo byråkrati både i staten, fylkene, kommunene og bedriftene. Jeg banaliserer ikke debatten, jeg nevner konkrete eksempler og håper på reaksjon på dem. Det får jeg dessverre ikke. Fortsetter med replikker. Hanna Kvanmo. Har byråkrati i Oslo blitt mindre? Et spørsmål. Det andre spørsmålet er, hvilke forenklinger av konsesjonsloven er det Senterpartiet nå er enige med Høyre om? Det man med rette kan kalle byråkrati er blitt mindre i Oslo. Arbeidsstyrken i sosial- og helsevesenet er blitt større. Når det gjelder konsesjonsloven er vi, så vidt jeg forstår, enige om å forandre eller oppheve den beryktede såkalte bord- og fangerparagrafen. Kåre Kristiansen til replikk. Oljeinntektene har en inflasjonsdrivende virkning, blant annet fordi de ikke inndrar kjøpekraft, samtidig som det betyr en ny inntektskilde for staten. Er ikke Willoch enig at dette egentlig tilsier at man med noen fordel kan bruke en del av disse pengene til å øke uhjelpen, kanskje også utover det Høyre nå har programfestet? Forholdet er dessverre at vi bruker alt vi har av oljeinntekter. Jeg er enig at vi bør bruke mindre, men det betyr jo mindre vekst i de offentlige utgifter. Hjelp oss med det, er du snill. Men vi får økt også oljeutgiftene i årene som kommer. Jeg er redd for at vi ikke får noen så stor økning av oljeinntektene i de første årene. Nå kan vi ikke ta noen regjeringskonferanse her før valget er gjort, i hvert fall. Så er det tilbake til replikkordskiftet, altså Johan J. Jacobsen, Senterpartiet. Det er riktig at når det gjelder konsesjonslovens bestemmelse om statens forkjøpsrett, så er det vilje i alle partier til å mjuke opp denne bestemmelsen. Når det gjelder da den andre bestemmelsen om bo- og driveplikt, så har jo Høyres landbrukspolitiske talsmann Gunnar Wada offentlig gitt uttrykk for at det ikke er nødvendigvis å endre loven på dette punkt. Så det ser egentlig ikke ut til at dette lenger er det helt store problemet.
Nå tar vi to replikker før du får sluttinnlegget ditt. Det er Sigurd Allern og Geir Sørå. Vær så god, Allern først. Det finnes i dag et stort overskott i den offentlige sektoren for lånetransaksjoner. Og RV krever at disse pengene blant annet blir brukt til i det minste å sikre det samme offentlige helsetilbud som før. Høyre går imot det. I Oslo opplever vi at det gjennomføres under Høyre-styret de mest smålige innsparingstiltak av typen å nekte pasienter mineralvann. Jeg syns at Willoch bør studere Nordengens eksempelby Oslo. Og jeg syns at politikere som får nedlagt fødeavdelinger og som går inn for sosiale innstramminger som betyr redusert sykehusstandard, de bør slutte å snakke om sosial profil, enten det er Høyre eller Arbeiderpartiet. Geir Sørå, nei, du vil ikke ha replikk. Da er det statsminister Brundtland. Jeg vil gjerne få lov å bemerke at Johan Jakobsen nå brukte Gunnar Wada som eksempel på Høyres imøtekommenhet når det gjaldt konsesjonsloven. Det er fordi at han ikke vil finne tilsvarende fornuftige uttalelser, hverken fra Kåre Willoch eller Jo Benkow. Nå har vi ikke flere replikker, nå kan Willoch svare. Vær så god. På spørsmålet om min fornuft når det gjelder boplikten, som jeg sier at vi fastholder at staten bør ikke ha anledning til å hindre at datter eller sønn overtar foreldres jord. Men Gunnar Wada har gjort et forsøk på å antyde et kompromiss, og det må ikke oppfattes som holdningsløshet. Når det så gjelder Oslo, så vil jeg peke på at Oslo har gjort en meget stor innsats for bedre omsorg for eldre og pleietrengende. Du bør vite at når jeg ikke svarer om igjen på spørsmål hvor man kjenner svaret, så er det fordi jeg har 30 sekunder igjen. Ja, Kåre Willoch har i alle fall et halvt minutt mer enn det som har sett av til sluttinnlegget. Vær så god, Kåre Willoch. Grunnen til at vi vil legge om deler av oljepolitikken er jo at vi vil øke utbytte for Norge. Arbeiderpartiet vil gi Statoil for store privilegier. Og store privilegier fører erfaringsmessig efter hvert til minsket effektivitet, og det betyr mindre utbytte for samfunnet på lengre sikt. Høyre vil dra full nytte av Statoil, men vi vil samtidig gi andre norske selskaper større muligheter. Det vil sikre bedre konkurranseforhold, høyere effektivitet og derved større utbytte for det norske samfunnet. Arbeiderpartiet har prøvet å skremme med at Høyre vil svekke velferdsstaten. Det er ikke sant. Vi vil styrke velferdsstaten, men for å få nok midler til det må vi styrke produksjonen. Derfor vil vi ta bort unødige restriksjoner og inngrep som bremser tiltak. Derfor vil vi føre en skattepolitikk som stimulerer til initiativ og innsats. Det krever større måtehold med offentlige utgifter til å begynne med, inntil større produksjon gir større skatteinntekter med lavere skatteprosenter. Men dette skal ikke koste de svake i samfunnet noe. Tvert imot. Vi vil vise i praksis at beskyldningene mot Høyre er gale. Høyre blir kalt et vekstparti. Det er riktig. Vekst med skånsomhet mot natur og miljø. Men vekst er ikke et mål i seg selv. Det er et middel til en høyere livsstandard for flest mulig mennesker. Samfunnet må oppmuntre faglig dyktighet, kunnskaper og innsatsvilje, og stå vakt om nedarvede verdier og kulturell mangfoldighet. Holdningen til kulturell frihet begrunner så forskjellige Høyre-krav, som opphevelse av eneretten for NRK, for å oppnå større frihet i eteren, trygghet for de private skolene og større selvstyre for kirken. Alt tyder på at et flertall av velgerne ønsker et skifte nå. Tiden er inne til å samle kreftene til støtte for en handlekraftig borgerlig regjering. Stemmer du Høyre, stemmer du helt sikkert for alternativet til fortsatt sosialistisk regjering. Jeg har lagt merke til at alle mine forgjengere har ønsket godt valg, det slutter jeg meg gjerne til.